Min mor var 26 år, og jeg var 3 år da vi måtte flykte for livet. Det var livsfarlig å være jøde i hele Europa. Jeg var rasende. Jeg var et rasende barn. For det var gjort ting med meg som jeg ikke kunne forstå. Det er bratt, det er tungt å gå. Det var 18 kuldegrader. Jeg var selvfølgelig trett og sulten. Jeg var 3 år. Jeg hadde fått noen sovepiller til frokosten. Men det tok ikke. Det var kanskje fordi det var så kaldt. Jeg frøs. Og var selvfølgelig helt livredd. Etter hvert var jeg så redd at jeg gikk, ingenting trengte gjennom. Jeg skrek som et dyr. Og bare mor fikk lov å bære meg. Så hun bar meg da i 3 timer oppover, oppover, oppover. Og så kom det en opp bak mor som ville kvele meg med, med sine egne hender. Fordi jeg satte alle andres liv i fare. Altså vanligvis så gikk jo disse transporten av flyktninger relativt udramatisk for seg. Akkurat denne natten var det tyske soldater i skogene. Vi hørte hundebjeff og vi hørte tyske kommandorop, og så ble folk helt desperate. De visste jo at hvis vi ble funnet, så var det en dødsdom. Vi ville blitt skutt på stedet. Og jeg skrek og hylte og var... Jeg var jo forbi redd, så de nådde ikke frem til meg. Du kunne ikke snakke til meg eller noen ting. Så jeg bare var helt... Det var også en desperasjon. Så kommer vi da inn, vi vet vi er inne i Sverige. Og mor sier til denne legen, nå kan du se på henne. For jeg lå da helt bevisstløs. Og da sa han, jeg beklager frue, men... Jeg får ikke kontakt med deres datter. Jeg tror kanskje at det er for sent. Så jeg ble i grunnen erklært død der og da. Og mor, da har jeg kommet til Sverige med et dødt barn. 12 timer etterpå så kaster jeg da plutselig opp over hele den legen. Og det var det som gjorde at jeg overlevde. Det er klart at dette var en traumatisk opplevelse for oss alle sammen. Men for meg som var et lite barn og som ikke forsto hvorfor jeg skulle behøve å fryse og være så redd, så var jeg nok så ødelagt etterpå. Jeg var et veldig skadet barn. Jeg tenker at ingen barn skulle behøve å være på flukt. Og barn på flukt er først og fremst barn.